pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av Pedagogisk intelligens. I dag det Magnus i studio, og vi skal snakke om behind the scenes, hvordan vi lager podcasten Pedagogisk intelligens. Og vi skal selvfølgelig først og fremst legge vekt på hvordan vi bruker kunstig intelligens i produksjonen av denne podcasten. Og det mye mer enn hva du skulle tro. Så dette en kombinasjon av å fortelle om de forskjellige kunstig intelligensverktøyene vi bruker, og på en måte gi en liten opplæring til deg på hvordan du kan lage din egen podcast selv på 1, 2, 3 fra et hjemmekontor slik som vi gjør. Da skal vi gå gjennom, og jeg må gi en sånn teknisk nerdeadvarsel. Dette kommer til å bli en stor del av teknologi knyttet til hvordan vi bygger opp denne podcasten. Aller først til programvaren vi bruker for selve innspillingen. Vi har det jo sånn at når vi lager en podcast, så lager vi en podcast, både en lydpodcast og en videopodcast. Vi mener at det fornuftig å la brukeren velge om den vil se oss eller om de bare vil høre oss. Det avhenger jo litt av hvilken setting man i. Mange av dere går kanskje nå rundt og går tur, eller sitter i bilen når dere hører på podcasten, mens andre sitter kanskje på kontorplassen sin og velger å se video. Per dags dato så det en ganske jevn fordeling av dere lyttere mellom de to plattformene. En episode av Pedagogisk intelligens høres av cirka 200 personer, på de store podcastplattformene, og det cirka 200 som ser episodene på YouTube. Så vi tror det veldig lurt at man gir lytteren valget om den vil høre eller se og høre. Og et fantastisk verktøy til å gjøre akkurat to fluer i en smekk møteverktøyet Zoom. Og vi bruker alltid Zoom som verktøy når vi skal ha en podcast-innspilling. Og det fine med det at da det mye enklere å få tak i publikum eller intervjuobjekter da. Jeg mente ikke å si publikum, men intervjuobjekter som liksom avhenger av uansett hvor vi befinner oss enn, så blir det enklere å få tak i personer. Da trenger ikke vi å dra land og strand rundt for å være fysisk til stede med intervjuobjektene, men vi kan da lettere få tilgang til de interessante menneskene å ha med i podcasten vår. Og det faktisk sånn at Odin Nøsen, han sitter borte i Randaberg, Eva Bøttvold sitter oppe i Sogndal, og jeg sitter i Halden, og det faktisk over ett år siden jeg møtte Odin og Eva fysisk sist, selv om vi har spilt inn en 40 episoder sammen de siste året. Og vi går da inn i et Zoom-møte som settes opp i kalenderfunksjonen i Outlook, eller vi sender en lenke til hverandre hvis for å starte et møte. Uansett det viktig at vi inne i et Zoom-møte, og at vi befinner oss i et rolig miljø, og at vi har en god mikrofon og et webkamera. I tillegg så det sånn at Odin og jeg, vi litt mer nerder enn det Eva så vi bruker en programvare som bruker kunstig intelligens på å bearbeide lyden vår i opptaket og bearbeide videoen vår i opptaket. Så denne episoden jo som alltid mulig å se på YouTube og høre på podcastplattformene. Hvis du ser episoden på YouTube, så vil du få bildestøtte av de forskjellige programvarene vi viser fram i dagens episode. For Odin og jeg, vi bruker en programvare som heter NVIDIA Broadcast. Det forutsetter at du har et relativt dyrt grafikkort som heter NVIDIA. Men hvis du har typen standard gaming PC, så det den programvaren som så har du den hardwaren du trenger for å bruke denne gratis programvaren NVIDIA Broadcast. Og inni NVIDIA Broadcast, der kan du for eksempel på
lydnivå, så kan du stille inn en funktion som heter støyreduksjon. Nå skal jeg klappe tre ganger etter hverandre, og så kan dere jo se om dere hører. Jeg har da gått inn i Zoom på forhånd, og så har jeg valgt mikrofon til å være Nvidia Broadcast, altså dette programvaren. Nå skal jeg klappe tre ganger. Og da er jo spørsmålet om du hørte de tre klappene eller ikke, eller om støyreduksjonen tok vekk disse klappene. Jeg vil gjette på at dere ikke hørte veldig mye av de tre klappene. Og det fint hvis det kommer en støyende overraskelse inn i innspillingen, så forsvinner den når vi slipper å ta opptaket på nytt igjen. Hadde jeg befunnet meg i et rom med ekko, så finnes det også en sånn romekko-reduksjon, men i og med at jeg sitter på hjemmekontoret mitt og spiller inn disse podcastene, så blir det ikke nødvendig her hos meg. Så velger jeg jo selvfølgelig den mikrofonen som jeg ønsker å bruke til programvaren, og jeg bruker en Blue Yeti studio-mikrofon som koster ca. 2000 kroner, som står ca. 30 cm fra munnen min når jeg snakker. Den da ikke med i bildet, men den veldig kort unna i forhold til at det ikke skal være så lang avstand ned til mikrofonen. Ok, det var lyden, så over til kamera. Vi har da selvfølgelig valgt en funksjonalitet med å velge riktig kamera, og jeg bruker et 4K Sony speilreflekskamera til ca. 10.000 kroner som jeg har inni her. Og inni den funksjonaliteten så har du noe som heter øyekontakt, og det litt spennende, fordi at for dere som ser på video, så kan dere se at nå titter jeg midt på skjermen, mens for deg så ser det sikkert ut som jeg titter rett i kamera. Hvis jeg titter helt nederst på skjermen, så blir det nok avslørende. Dette en funksjonalitet jeg bruker mye når jeg spiller inn opplæringsvideoer i dataprogrammer, for da ser det ut som jeg titter mye mer på publikum enn hva jeg gjør i virkeligheten. Men noen av kollegaene mine synes jo også det ser litt sånn spook ut, da, for det ser ut som jeg nistirrer på dem til enhver tid i videomøter. Men det også en kunstig intelligens som styrer øynene mine, gjør om virkeligheten og virker som jeg ser mye mer rett inn i kamera enn det jeg i virkeligheten gjør. For det at som programleder for pedagogisk intelligens, så har jeg ofte en del notater på skjermen, jeg har spørsmål og så videre, og da kan jeg titte litt ned på skjermen og lese de spørsmålene samtidig som jeg uttaler det til dere, og for opptaket sin del så ser det ut som jeg titter rett i skjermen hele tiden. Ok, det var lyden. Så det jo da selve opptaket. I Zoom så går vi inn i programvaren, og der har vi muligheten til å trykke på record. Så da sier jeg ofte til intervjuobjektene, stille for tagning. Vi har et prinsipp at vi snakker ikke alt for lenge med intervjuobjektene på forhånd, for da har vi liksom hatt samtalen, og da mister vi mye av gullkorna i selve podcasten. Så vi har en ganske kort sånn forarbeidfase før vi går inn og trykker på record. Recording in progress. Da hører opptak at man sier at man på gang med opptak. Det hører selvfølgelig aldri dere i selve podcasten, for den forsvinner. Og så spiller vi inn podcastepisoden. Vi sier ofte til intervjuobjektene at vi vil ha en episode på cirka 15 minutter, og da ender vi veldig ofte opp med det dobbelte, da, en 30 minutter. Men vi har på en måte aldri bestemt at det skal være en viss lengde på våre podcast. Det avhenger av tema. Og når vi ferdig med selve opptaket, så stopper vi opptaket med stop recording. Recording stopped. Da får vi en beskjed om at opptaket ferdig, og så snakker vi litt mer med intervjuobjektene, og så trykker jeg på end, og så trykker jeg på end meeting for all. Og det som skjer da konverteres to sluttprodukter. Og de sluttproduktene, de kommer opp i filbehandleren min etter at de ferdige. Og det en konfigureringsfil som ikke viktig, men det en lydfil, og det en videofil. Lydfila i M4A, og lydfila i MPEG-4, altså MPEG-4-video. Da har jeg to filer som klar for
og bli bearbeidet til en podcast. Men det ganske mye som skjer I podcasten fra vi ferdige å spille den inn, til den publisert ute på podcastplattformene. Nå skal jeg prøve å ta dere med gjennom noe av denne prosessen. Jeg har jo nå da fått en lydfil og en videofil, og de klipper jeg ut fra den originale mappa si, og så går jeg inn I datamaskinen min, der jeg har en mappe for podcastene våre som heter Pedagogisk intelligens. Og her ligger alle episodene med egne mapper. Så det jeg går inn og gjør nå, da skriver jeg episode 51, og så går jeg inn I den, og der legger jeg frem meg disse to råfilene av dagens podcast. Men disse råfilene, de har en utfordring. Utfordringen, det at det ikke sikkert at alle hadde like god mikrofon I innspillingen, det ikke sikkert alle satt like langt fra mikrofonen under innspillingen, selv om programvaren Zoom ganske god på å jevne ut lyden, så bruker vi nå nok en gang kunstig intelligens som et utgangspunkt for å gjøre kvaliteten på episoden bedre. Og det vi bruker da, folkens, det en programvare som heter Adobe Podcast. Det en programvare vi betaler for, den ikke veldig dyr, og du kan prøve den ut gratis I 30 dager hvis du vil gå ut og prøve den selv. Du går inn på podcast.adobe.com/enhanced, og da kommer du inn på denne programvaren. Og jeg går jo da inn, og så tar jeg både lydfilen og drar og slipper den inn I en kø for bearbeidelse, og så gjør jeg også det samme for videoen. Nå vil det gå litt tid, og det avhengig av størrelse og belastning på Adobe sine server og så videre, men det dere vil se, eller det dere vil høre I sluttresultatet, en mye renere og klarere lyd, og vi snakker like høyt alle sammen I selve podcasten. Så nå ligger den I kø og venter på å bli bearbeidet, og da kommer jeg til å klippe litt I opptaket her, fordi at dette her tar brått 5-10 minutter før de bearbeidet. Og da både lyd og video ferdig bearbeidet, så da går jeg inn og så trykker jeg på det. Jeg kunne godt hørt på det, jeg har 90% styrke som det heter I bearbeidelsen av lyden, og så trykker jeg på download for å først laste ned lyden, og så gjør jeg samme prosessen med å laste ned videoen. Så nå lastes fra Adobe Podcast, så lastes de bearbeidet lyd- og videofiler, lastes ned på min lokale harddisk. Da tenkte jeg først vi skulle se på hvordan vi lager videoen, og videoen lager jeg I en programvare som heter Camtasia, og der legger jeg på en del bearbeiding. Som typisk så går jeg inn og så legger jeg inn intro som kommer med musikken som kommer I starten av episoden, og så skriver jeg også inn navnet på episoden, så jeg går inn og skriver en sånn infoskjerm I starten om hva episoden heter. Som for eksempel lage podcast om og med kunstig intelligens. Og så går jeg inn på dette klippet, jeg henter da inn dette klippet som da bearbeidet av Adobe Podcast, henter inn dette videosporet inn I programvaren, og så går jeg inn så klipper jeg bort eventuelle opphold helt I starten av klippet. Så hvis det går litt tid før jeg begynner å snakke, og sier hei på deg, hjertelig velkommen til Pedagogisk intelligens, så klipper jeg bort det segmentet I starten av episoden. Og så gjør vi en del sånne skjønnhetsoperasjoner der vi kobler lyd og bilde tettere opp mot hverandre, slik at det ikke skal være noen eller pauser I innspillingen. Og det faktisk sånn at jeg vil si at 90-95% av podcastepisodene til kunstig intelligens, det one take. Det vil si at vi starter opptaket, gjør intervjuene, snakker ferdig, og det ytterst sjeldent at vi må klippe I opptakene,
før vi da ferdig med videoen. Og når vi ferdig med videoen og har gjort de bearbeidelsene vi trenger å gjøre, da går vi inn og så går vi og eksporterer vi denne videoen. Først så lagrer vi den, så vi har lagret en prosjektfil. Det veldig greit I forhold til hvis vi skal gjøre bearbeidelser senere. Men så går vi og eksporterer til en lokal fil. Og her velger vi da selvfølgelig hvor vi skal legge fra oss dagens episode, som I dag vil ligge inne I episode 51. Og så velger vi å eksportere. Og vi velger HD-format. Hvis det har vært høyoppløselige videokameraer på alle som har vært med I opptaket, så vil vi velge at det skal bli lagret som en 4K-video, men I de færreste tilfeller gjør vi det. Noen ganger når vi faktisk gjør bearbeidelser av podcasten, de få gangene vi gjør det, så tar vi også og velger å eksportere den videoen. Etter vi har gjort det, så eksporterer vi den som en M4A, altså en audiofil av den samme. Og det gjør vi I samme Camtasia-programvare. Da eksporterer vi lydfila, slik at den klar for å gå videre til SoundCloud, som jeg skal vise om et litt øyeblikk, før vi går videre. Den ferdige videofila publiserer jeg på min YouTube-kanal. Jeg har opprettet en egen YouTube-kanal som youtube.com/magnusnor, og under den så har jeg også opprettet podcasten Pedagogisk Intelligens. Så jeg går først, og så velger jeg å liste opp videoen på YouTube som hvem som helst annen YouTube-film. Og så går jeg inn, og så blar jeg meg fram til episoden som akkurat rendret ferdig, det vil si at vi har spilt inn en videofil I MPEG-4-videoformat. Jeg velger den videofilen, og så åpner jeg. Nå tar det litt tid å publisere denne ut I høy kvalitet. Derfor så går det ofte litt tid før jeg publiserer den, og av og til så planlegger jeg publiseringen slik at den skal rekke å rendre seg helt ferdig. Så aller først så går jeg inn og så retter jeg opp tekst, fordi at de filnavnene som kommer her, så kan den for eksempel ikke ha med seg punktum, spørsmålstegn og sånne ting. Beskrivelsen bioen, den skal jeg vise dere helt til slutt, hvordan vi limer inn, både I audio- og videopodcasten. Men nå jeg I et grensesnitt der jeg velger å legge til denne videoen I en playlist som jeg har opprettet, og den har jeg også definert til å være en podcast. Så da kommer den automatisk ut til de som abonnerer på podcasten på YouTube når den publiseres ut. Da velger jeg det, så sier jeg meg ferdig, og så går jeg til neste, og så tar jeg neste, og så tar jeg neste, og her går det på tilgang. Og veldig ofte så prøver vi å publisere en podcastepisode I uka, så da går vi inn her på under planlegg. Og da kan jeg for eksempel planlegge at I morgen så kan jeg velge å publisere podcastepisoden klokka 8 på morgen som vi ofte publiserer da. Og så trykker vi I stedet for å publisere, så trykker vi på planlegg, og da blir podcastepisoden publisert til det tidsrommet som vi nå planla, og så rekker videoen å rendre seg og komme opp I høy kvalitet før brukerne begynner å se på denne videoen ute på YouTube. En annen ting vi gjør nå med en gang når vi publiserer videoen på YouTube, det at vi tekster podcastvideoen, og vi veldig opptatt av universell utforming, så det noe vi gjør I alle episodene våre. Og da finnes det litt forskjellige verktøy. Opp til omtrent episode 50 så brukte vi Microsoft Stream, og I Microsoft Stream så har vi et verktøy som kan hjelpe deg med å transkribere en video. Microsoft Stream for øvrig, det verktøyet som Microsoft har for å behandle video. Så vi går på portaloffice.com, logger inn, velger Microsoft Stream, og så trykker vi og så laster vi opp en video. Og så finner vi da akkurat den samme videoen som vi akkurat har publisert på YouTube. Den velger vi å laste opp I OneDrive. Også prosessen her tar litt tid. Videoen lastes opp. Vi velger å åpne videoen vi akkurat lastet opp,
Og inne i Microsoft Stream så har du nok en kunstig intelligensteknologi som vi bruker i vår podcast. Dette er nemlig automatisk transkribering av videoen. Så inne i Stream så har du noe som heter transkribering og teksting, og der kan vi gå inn og trykke på en knapp som heter generer. Så forteller vi at videoen på norsk bokmål, og så trykker vi generer. Nå legges den i en kø for generering av teksting opp mot det eksakte sekundet i videoen der de forskjellige uttalelsene kommer. Dette tar litt tid, så la oss gå og titte på den tjenesten vi nå mer bruker til teksting av video. Det er en tjeneste fra Universitetet i Oslo som heter Autotekst. Og denne tjenesten er en tjeneste som Høgskolen i Østfold abonnerer på. Jeg tror de fleste andre universiteter og høyskoler i Norge også abonnerer på denne for sine ansatte og studenter. Det er autotekst.uio.no, og så kan du gå inn der, og så kan du prøve å logge deg inn med din feide brukernavn og passord for å få tilgang. Og her går man inn, og så på samme måte så går man og laster opp den videofila som man ønsker å få teksting på. Og så kan man godt gå inn og velge gjeldende språk. Vi bruker en versjon som heter Whisper, som utviklet av Nasjonalbiblioteket, og så trykker vi send til teksting. Nå går det litt tid her også, nå legger den seg i kø for å bli tekstet. Og et spørsmål du kanskje stiller deg hvorfor har vi byttet tekstverktøy? Jo, da skal vi fortelle litt om et lite forskningsprosjekt vi har snakket om i en tidligere episode av podcasten. Vi har nemlig testet ut litt forskjellige tjenester. Mens Høgskolen i Østfold har en formell tjeneste som heter Panopto, så gjorde vi en test, og der hadde vi en, på hvert fall på min video, på 2 minutter hadde vi 23 skrivefeil. I motsetning, når vi tekstet med Microsoft Stream, så var det bare 16 skrivefeil. Og denne testen ble utført i april 2024, og når vi testet med det nåværende verktøy i autotekst på UiO, så var det faktisk bare 3 stavefeil, og tegnsetting og setningsflyt var perfekt. Så dette også et kraftigere kunstig intelligensverktøy, som på en måte bruker kunstig intelligens 2 ganger, men Stream bruker kunstig intelligens 1 gang til å transkribere akkurat det du sier, så bruker autotekst Whisper på UiO. De bruker i tillegg ChatGPT for å bygge opp og høre at dette en fornuftig setning og mer flytende språk. Så vi har gått over etter episode 50 nå til å bruke autotekst til UiO når vi transkriberer videoene våre. Og når den ferdig, så kan man gå og laste ned den ferdig tekstet fila fra autotekst på UiO. Jeg går på en knapp som trykkes og heter last ned, og her har jeg litt forskjellige formater å velge mellom. Vi har SRT, som standardformatet for teksting, og vi har WebVTT undertekster. Det sistnevnte det moderne, nyeste filformatet som kan for eksempel ha med størrelser og farger på tekst og så videre. Men i den settinga vi befinner oss i nå, så tenker jeg at SRT holder mer enn nok. Så nå trykker jeg, og så laster jeg ned SRT. Titt også på den som heter ren tekst, som jeg skal komme tilbake til etterpå i forhold til universell utforming og transkribering av podcastepisoden. Så nå velger jeg SRT. Den lastes da ned, og jeg går tilbake til YouTube, og det jo den plattformen vi publiserer videoen i. Så går jeg inn under å redigere videoen, og så går jeg inn på undertekster. Og under undertekster så har jeg en mulighet til å laste opp eller legge til en tekstfil som automatisk transkribert. Så nå skal jeg importere denne CRT-filen inn i videoen på YouTube. Jeg sier at jeg skal åpne den aktuelle fila som nå under nedlastninger hos meg. Jeg velger fila og trykker åpne. Og nå vil dere se at her kommer det inn en tekst som automatisk generert. Og man ser nedover knyttet til tidskoder. I teorien så kunne vi nå gjort forandringer på eventuelle feil, men i denne omgang så sier vi at det får være godt nok, og vi trykker på publiser. Og det må jeg også si at det ofte den praksisen vi har i forhold til denne podcasten, at vi ikke har tid til å gjøre noe mer enn det.
så det jo ikke sikkert at du har tilgang til autotekst på UiO når du skal lage din podcast. Det ikke sikkert du jobber eller student på en universitet eller høyskole. Da vil jeg si også at det går veldig bra å bruke Microsoft Stream og gjøre det på akkurat samme måten å laste den opp på YouTube. Da jeg tilbake i Microsoft Stream, og jeg under den fanen som heter transkribering og teksting, og nå videoen min ferdig transkribert her. Så da kan jeg gå bort på tre prikker, velge alternativer, last ned, og laste ned som VTT-fil. Så trykker jeg på last ned, og da den fila lastet ned. Og da kunne jeg gått på samme måte under undertekster, og valgt å laste opp denne VTT-fila i stedet på YouTube-videoen min for å få den automatisk tekstet. Noe av fordelene med å være på YouTube når vi skal ha disse tekstfilene, jo at i teorien så kan et menneske som ikke kan norsk faktisk følge transkriberingen i sanntid av videoen. For på YouTube så kan man gå inn, og så kan man gå inn og velge teksting, og så kan man velge å automatisk oversette til hvilket som helst språk i verden. Så man kan for eksempel gå inn, og så får man engelsk teksting på podcastvideoen på YouTube. Det synes jeg ganske kul, og det en kul måte å bruke kunstig intelligens på. Da skal vi gå over til lydpodcasten vår, og nå skal vi ta denne fila vi har laget, enten direkte fra enhanced versjon som vi gjorde i Adobe Podcast, eller fila som vi hentet fra Camtasia når vi hadde produsert podcasten der og skulle gjøre noe. Vi skal nå etter hvert publisere lydfilen på SoundCloud-plattformen. SoundCloud en tjeneste som vi betaler cirka 1000 kroner i året på, som egentlig den plattformen som alle artister nå til dags publiserer sin musikk ut til Spotify og lignende tjenester. Men før vi går dit, så det sånn at SoundCloud liker egentlig filformatet WAV best. Så vi må innom nok en kunstig intelligens som heter cloudconvert.com. Og i cloudconvert.com så må vi gå inn og så må vi velge hvilket filformat vi skal konvertere fra. Da jeg gått inn her og valgt M4A, og så velger vi hvilket filformat vi skal konvertere til som WAV. Og så må vi gå inn og så må vi velge fila som vi skal konvertere. Da velger jeg fila, trykker åpne, og så trykker jeg på convert. For det som skjer nå, denne tjenesten gratis, og nå konverteres fila fra filformatet M4A til filformatet WAV. Begge formatene lydfiler, og jeg trykker nå på last ned for å laste ned denne lydfila for nå videre publisering i SoundCloud. I SoundCloud går jeg inn og trykker på upload, og så velger jeg de filene som skal publiseres, velger den bearbeidede lydfila og trykker på åpne. Og så går jeg gjennom en prosess der jeg skriver inn informasjonen, jeg skriver inn sjangeren, jeg skriver også inn description som bioen. Og jeg skal vente litt med å publisere fila her på Spotify til jeg har skrevet inn bioen. Det jeg også kan fortelle om SoundCloud, det at vi på forhånd har gått inn og vi har lagt inn hvilke plattformer vi ønsker å publisere til. Her har du sikkert 200 podcastplattformer som du kan publisere til automatisk hver gang du laster opp en fil og trykker på save. Vi har valgt iTunes, Google, Spotify og Apple som plattformer for vår podcast, men vi kunne valgt mange, mange flere. Og i det vi ferdig med å save her i SoundCloud, så distribueres den automatisk ut, eller vi kan velge å schedule og velge et klokkeslett og en dato som podcasten blir presentert ut til publikum. Og det da ofte det samme som vi har valgt på YouTube, slik at den blir publisert i begge kanaler samtidig.
infoteksten, eller bioen som vi velger å kalle det, skriver vi ofte i et Word-dokument. Det et Word-dokument der vi har bioen til alle episodene våre. Så da skriver jeg inn en tekst. Vanligvis når jeg gjør dette sammen med Eva og Odin, så tar de og retter opp denne teksten. Jeg nemlig dyslektiker, og da blir det ofte en god del skrivefeil. Så når jeg alene, sånn som nå, så kan det gå til at jeg tar teksten sånn som jeg har skrevet som en kladd her nå inne i Word-dokumentet, så går jeg over til ChatGPT og så skriver jeg «Dette er infoteksten til en podcast-episode. Kan du rette skrivefeil og gjøre teksten bedre?» Og så limer jeg inn den teksten jeg har skrevet. Og da kommer ofte ChatGPT med en godt forslag, men av og til kanskje litt for svulstig, så jeg gjør kanskje noen revideringer etterpå. Ja, jeg synes at produktet her ble ganske bra, så i dette tilfellet så går jeg og kopierer det ChatGPT skrev for meg, og så erstatter jeg det som står som jeg har skrevet selv inn, og så får vi denne teksten som bioen som jeg skal bruke i selve episoden. Det også den teksten jeg bruker som utgangspunkt når jeg publiserer og gjør reklame for episoden i sosiale medier. Så nå tar jeg med meg denne her og sier Ctrl-C, og så går jeg for eksempel da over i SoundCloud og limer inn bioen før jeg trykker på Save på publisering. Det samme gjør jeg på YouTube, der jeg går inn og redigerer, og under beskrivelse så limer jeg inn den samme bioen. Det bare én ting som mangler nå her før publisering, og det transkribering av episodene. Også her har vi en praksis der vi har gjort noe veldig lenge som gratis, og så har vi noe som bedre som koster penger nå. Jeg tenkte jeg skulle vise begge to. Det første jeg skal vise Microsoft Word Online, som vi brukte til de første 50 episodene på transkribering av podcasten. Da går vi inn i et tomt Word-dokument, vi går på skillekortet hjem, og vi går på valget som heter Dikter, som har en drop-down-meny, og der kan vi velge en funksjonalitet som heter Transkriber. Her har vi muligheten til å laste opp en lydfil, og vi laster da opp lydfilen av en podcast-episode. For eksempel så velger jeg en episode der det flere enn bare jeg som snakker, så i denne podcast-episoden det Eva Brattvold og Magnus Nord som diskuterer. Det skjønner den kunstige intelligensen som Microsoft Word bruker til å transkribere episoden. Så det går litt tid, som du ser på skjermen hvis du har visuell støtte akkurat nå, så bruker den litt tid på å laste opp og transkribere. Men når den ferdig, så kan dere jo se at den oppdager at det to forskjellige talere. Og taler 1, det vet jeg Magnus. Så da skriver jeg inn Magnus kolon, som en god måte å bruke i forhold til universell utforming. Og så endrer jeg alle som heter taler 1 i Word-dokumentet til Magnus kolon. Og neste som snakker, det Eva, så da går jeg inn på en pen, skriver Eva i stedet for taler 2, kolon, og så endrer jeg alle taler 2 til Eva. Og når jeg skal sette inn dette her, så det i vanlig Word flere muligheter. Som forsker så bruker jeg med tidsstempler, men som podcaster så bruker jeg det med talere. Og da kommer det inn en lang transkribert tekst. Denne podcastepisoden på 30 minutter ble på 10 av 4 sider. Og her kan man se at det står Magnus kolon sier, Eva kolon sier, og så videre. Så dette en gratis versjon som jeg tenker at de fleste av dere der ute også kan bruke på en tilsvarende måte. Som lærer på Høgskolen i Østfold så vil jeg også gå tilbake til den vi akkurat snakket om, nemlig autotekst. Autotekst fra UiO kan man også bruke noe mer til å transkribere videoer. La meg vise det samme gjentatt i autotekst på UiO, men denne gangen skal jeg skille mellom talerne før jeg går inn og velger hvilken lydfil jeg skal laste opp, og så trykker jeg på åpne, og så sender jeg dette til teksting med Whisper. Og nå vil jeg få inn en system som har speaker 1 og speaker 2. Og også her etter å ha ventet et par minutter, så det mulig til å laste ned. Og denne gangen velger jeg ren tekst. Jeg laster ned dette som et rent tekstdokument.
Og sånn her ser det ut når jeg får det ut som et rent tekstdokument, og for dere som bare hører, så står det parentes speaker 00, og så står det speaker 01 når Eva snakker. Fungerer jo i og for seg, men jeg synes det litt bedre å perfeksjonere det litt, så jeg kopierer all teksten over i et Word-dokument og limer inn teksten der. Og da skriver jeg inn i søkeruta på toppen erstatt, og da får jeg opp valget søk erstatt. Og i denne funksjonen kan jeg nå skrive inn speaker 01, som er skrevet i den automatiske transkriberingen fra Whisper på autotekst på UiO, og så erstatter jeg det med Magnus kolon, akkurat som vi gjorde i Word. Og så trykker jeg på erstatt alle, og så sier jeg ja og ja og ja og ok, til den ble utført 18 ganger. Så gjør jeg tilsvarende operasjon med speaker 1, som vi vet Eva, så jeg merker speaker 1 i Word-dokumentet, søk etter, så sier jeg speaker 1 og erstatt med Eva kolon. Trykker erstatt alle og sier ja, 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 17 ganger ble det, og nå har vi et dokument som optimalisert for å distribuere til svaksynte, blinde og andre som vil på en måte kunne døve, for ikke si, som ville ha dette her i forhold til universell utforming, og det mange flere enn hva du ville tro. Nå skal jeg dele dette dokumentet, da må du først få et filnavn. Jeg velger lagre som, og så skriver jeg inn filnavnet, og så blar jeg meg til det stedet der jeg har alle podcastepisodene mine, og så trykker jeg lagre. Når jeg har trykket på lagre, så har jeg muligheten til å dele. Og oppe i høyre hjørne på Word-dokumentet, enten det i online-versjonen eller den vanlige versjonen, så kan man velge del. Og når man går inn på del, så kan man trykke på et tannhjul, og da kan man si at man skal dele med alle i verden, og jeg velger at de skal kunne vise slik at ikke noen tullekopper går inn og redigerer på innholdet. Så trykker jeg bruk, og så trykker jeg på kopier kobling. Og denne lenken limer jeg nå inn i bioen under transkribering. Så når jeg skal publisere ut episoden på SoundCloud og YouTube og på sosiale medier, så har jeg med transkriberingen av podcastepisoden i forhold til retningslinjer for universell utforming. Og med det går vi mot slutten av dagens episode, der vi har vist deg hvordan vi lager podcasten Pedagogisk Intelligens, og ikke minst hvordan vi bruker kunstig intelligensverktøy i produksjonen. Hvis jeg har telt riktig, så vi nå oppe i 7 verktøy, og hvis vi regner med Microsoft-verktøyene kontra Whisper-verktøyene fra Universitetet i Oslo, så vi oppe i hele 9 forskjellige ulike kunstig intelligensverktøy som har vært brukt i produksjonen av denne episoden. For deg som ønsker å lage din egen podcast, så håper vi også at dette kan ha vært en, på en måte en liten kjøreplan, veiledning til hvordan du kan gå ut uten alt for mye penger og lage din egen podcast.